I oppgave 5 så handler det om én ting, og det er regnerekkefølge. Det må du passe på sjøl, for i oppgaveteksten står det bare 'regn ut'. I A-oppgaven 12 ganger 8 pluss 87 ganger 13. Her må du passe på. Hva skal du gjøre først og sist av ganging eller pluss? Du kan ikke gjøre sånn som når du leser en tekst og begynner du til venstre og jobber deg bortover. Da blir det fullstendig gale minne om disse her reglene for rekkefølge Jeg bare noter dem ned i hjørnet her. Men det bør ikke du gjøre på ditt innføringsark. da, men Du kan skrive det på et kladdark, eller i skriveboka di har du det kanskje fra før. Først parentesa, og så potensa, og så ganging og deling. Skriv bare symbolet her. Og til slutt pluss og minus. det er Rekkefølga. Sjå her. Parentesar har vi ingenting av. Potensa er heller ikke. Så da er gangdele. det gangedele. er det ganging der. 12 ganger 8. Og så er det ganging her borte. 87 ganger 13 først. 12 ganger 8 er 96. Pluss 87 ganger 13. Det er 1131. Og ja, jeg har funnet det fra før. Jeg tok ikke det i hodet så kjapt. Men det er løv. Og så er det plussig opp de to tallene til slutt. 1227. Og så to strek. Og så er det like på den med. Legg merke til her Jeg fører dette her under hverandre på ny linje. Jeg skriver ikke bak videre her. Grunnen til Det er at det er mye lettere for meg å ha oversikt over hva det jeg gjør, og hva som har skjedd fra linje til linje. Til og med plusstegnet står rett under på samme plass. Det er mye lettere å se at 12 ganger 8 her det er blitt til 96. Og dette er blitt til dette. Vi ser det samme her, borte, på B. her er det en parentes. 13 ganger et eller annet i parentesen. Parenteser først. Det sier reglene. Så her er det inn i parentesen og skal rekne ut først. Da bare beholder jeg parentesen. Det er litt, litt greit for å minne meg sjøl om det. 19 pluss 73, Det er 92, det. Og så skal jeg ha 13 ganger det. 13 ganger 92 er 1196. se oppgåva, er det flere ting å passe på. Her er en parentes med et negativt tall innimellom. Og så er det en del sånne minustegn. Det er bare å kikke bort på reglene våre hvis vi ikke husker dem. Parenteser først. Det er én av. Men her er bare et negativt tall inni parentesen. Her er det bare et tall. Her er ikke noe regning som skal skje inn i parentesen. Det er ikke to tall som skal regnes opp. Neste er potenser. Det er ingen av. og Deretter er det gange og dele. Det er heller ingen av. Ingenting skal ganges eller deles. Det er kun minus. Og da ser du at å trekke fra et negativt tall, det er det samme som å legge til et positivt. Så her blir det 32 pluss 8 minus 19. Og nå er det, det er en situasjon der mange ofte bruker å rote litt for mye og tenke litt for mye. F.eks. at her er det et pluss og minus, og det til sammen skal bli minus. På en eller annen måte. Men, men det er altfor komplisert å tenke sånn. Du skal bare ha 32 her i utgangspunktet, så skal du legge til 8, og deretter skal du trekke fra 19. Det det. er ikke verre enn det. Det er 2 pluss 8 er 40 Jeg skriver på ei ekstra linje med det. Minus 19. Og det blir vel 21, det.